Jeg jobber i førstelinje i Asker kommune, rett og slett Oslo her. Har da kontakt direkte med brukere, vanlig stilling mot brukerne, så kanskje den på talerlista som ikke har vært noe som prosjektleder med sånn overordnet syn over feltet, men ser da på en måte fra kommunens førstelinjes ståsted, det mitt utgangspunkt. Så det jeg har lyst til å si noe om først er hvilke fakta er det jeg ser av rusreformen? Hva er det jeg ser i min daglige jobb, i min daglige møte med klientene på mitt arbeidssted? En ting som jeg ser da, det er at det virker som at det å være narkoman, kanskje for liv, det er på en måte fått en riktig og høyere status. Det er en diagnose på det nå. Og de har noen rettigheter. Det er egentlig det andre jeg har sendt, det med at det å ha diagnosen av verdensmann, det utgjør noen rettigheter, sånn at, som Peter Brand sa i sted, så får de Danmark i løpet av 14 dager, så får de garanti på behandling. Her i Norge så er det mer individuelt da, men de har behandlingsgaranti i det de blir henvist fra førstelinjen til andre linjen. Det er en andre ting som jeg kan se. En sånn tredje forskjell for oss i førstelinjen er at tidligere så det ble kjøpt behandlingsplasser på institusjoner av fylket. Det hadde blitt innfatt med institusjonsplasser fordelt på et knippe med behandlingssteder. Jeg kjente det til de stedene som var, og vi visste på hva som cirka er på veldig fort, hvor mange plasser som var ledig. Nå er på en måte videoen litt større. Helseregionene kjøper plasser på samme måte som fylket før, men mye flere plasser. Og det er flere kommuner som kan slåss om de samme plassene, så det er altså flere brukere på flere plasser. Så det er litt det samme, men litt mer uoversiktlig, men det er likevel et, skal vi si, vide spekter, litt mer innsikt. Ok, så hvilke virkninger har disse få fakta som jeg har sett fra min ståsted på min jobb i dagene? En ting som jeg kan se da, som kanskje dere også kan oppleve når vi leser i aviser, eller blader, eller ser i tegneserier. Så ser det som narkomaner, det har på en måte fått et litt penere ansikt enn det vi hadde før. Før så leste jeg bare om de som brøyte seg inn i hus. De som jobbet biler, de som døde på gata med sprøyte armen. Mens nå så smiler de mer på en bilde foran avisen, eller de vitser seg på magasinen på dagene på lørdager. Og penger opp først. Så har vi på en måte fått en mer statskasse enn å oppleve, og en narkoman litt grann mer. En annen ting er at det er flere leger på banen. Jeg vet ikke hva som har skjedd, men uten at det er typisk innkallet av oss, så ser vi som at flere narkomaner har kontakt med sin fastlege. Legene ringer til oss, ønsker kontakt. Det er på en måte et bedre samarbeid med legene om enn det var tidligere. Vi må snakke om noe med dobbeltdiagnose i stad. Rus og psykiatri, tidligere veldig skilt, nå litt skilt. Men også der ser det for meg ut som at de som har det dårlig, da, de som har dobbeltdiagnoser, eller kanskje ikke har fått diagnosene, men likevel er dårlige, får slippe til litt bedre i psykiatrien. Og du slipper til, om det er psykisk dårlig, litt bedre i rusomsorgen. Så det nærmer seg litt grann. Det nærmer seg andre. Det samarbeider litt bedre. Så virker det som også i Norge, da, som flere barnet er ute i Danmark, at lagbehandling, det er det mer snakk om. Flere narkomaner snakker om metadon, flere leker snakker om metadon. Så på en måte blir det mer sture å gå på en sånn legemiddelassistert rehabilitering enn det var tidligere. Ansvarsgrupper tror det fungerer ut bedre nå enn vi gjorde tidligere. Ok, det er på en måte bakteppet mitt. Det jeg ser fra dere her, det står i tittelen min at det siden av en sosialkonsulent, så er utdannet av gestaltterapeut. Kanskje ikke så vesentlig, og ikke viktig i vår jobb, men jeg synes det er viktig å nevne det, for dere har litt innflytelse på hvordan jeg ser, og hva jeg er opptatt av i min jobb og i samarbeid.
samarbeid har flere aspekter. Det er det som går på samarbeidet oss imellom. Det er ikke førstelinje, det er meg her nå da. Er det mange her fra førstelinjen? Vil du rekke opp hånda? Ok, for meg så ser det ut som det er cirka en fjerde som er fra førstelinjen. Ja. Andre linjen, hvordan er det da? Ok, og to fjerde fra andre linjen, så er det en fjerde som er andre tid. Så vet jeg litt det, så det at kommunen har skjulet død, gjør at det er flere av oss her nå. Men fortsatt er vi på halvparten av dem på den neste. Samarbeid er veldig lett å oppleve med den typen av narkomane som vet hvordan vi skal oppdre, hvordan vi skal føle seg, hvordan vi skal ringe oss sammen med oss, hvordan vi skal benytte seg av de tjenester som er. Det er en takknemlig jobb. Og det er lett på en måte å blitt og tilby noen tiltak som skal si, raskt fører til at folkene kommer på et bedre sted i livet enn de var. Utfordringen er for den gruppa som ikke ser ut til å kunne dra nytte av de tilbudene som vi har, og hvor det på en måte samarbeidet her blir litt for sånn skakato og virkelighet. Så jeg tenker at samarbeid handler for den gruppa om oss også, og hvordan er det vi klarer til å møte om det, hva skal til for å kunne samarbeide godt. Og jeg tror at, i hvert fall min erfaring, at de jeg samarbeider best med, det er de personene som jeg har blitt litt kjent med. Det er organisasjonen, for jeg kjenner det og det stedet i andre linjen, eller den og den arbeidsledelsetaket vårt. Jeg kjenner Knut som jobber på det stedet, eller Tora i den andre, og det er ikke ringelig direkte å få til en god og mer personlig dialog underveis. Da får vi til mer fleksible løsninger. Så for meg så er samarbeid en forutsetning for et godt samarbeid, å kjenne personer. For den gruppa som har det dårligst, og som det er vanskeligst å hjelpe, så har jeg lyst til å bruke som eksempel den yngste delen av de som er mellom 18 og 25 år, og som har lite av den sosiale kompetansen som gjør at de kan klare seg sammen med andre folk. De som dekker ut av skolen og ikke klarer å bo på sted når de får en hyggelig av kommunen, så mister den i løpet av et halvt år, for det er bare fest der, og de ser for jævlig ut til huseren til å få halvlæringer. De som ikke klarer seg, og de som klamrer seg sosialkontoret. Den gruppa opplever jeg at vi av og til har ansvarsgruppene rundt, men hvor jeg da, i min frustrasjon, og mine medarbeidere andre i sine frustrasjoner, legger så mye av våre verdier på en måte ikke møte, og hva vi mener er lurt å gjøre. At denne stakkars karen egentlig ikke kommer frem i det hele tatt seg, og ikke får sett på hva som egentlig er det virkelige, virkelige problemet. Hvor er det virkelig det stopper der nede? Helt nede. Annet enn det som vi ser helt synlig, at han klarer ikke å bo, eller han bruker stoff hver dag, eller er det egentlig det andre om? Og det blir på en måte stoppet, opplever vi av oss i vårt samarbeid i ansvarsgruppemøtene, fordi det er vanskelig for oss også å ikke vite hva vi skal gjøre. Jeg vet ikke tiltak jeg kan tilby. Jeg vet heller ikke hva jeg skal spørre om. Jeg har opplevd meg som en litt sånn dårlig sosialkurator i møter med den klienten og kanskje andre linjen. Så det gjør klienten enda dårligere, det tror jeg. Så det er hvorfor jeg vil komme på videre. Jeg tror også i disse ansvarsgruppene, og spesielt i møtet med denne gruppa, så har vi som er der, altså et ansvarsmøte består av en lege, meg fra sosialtjenesten, barnevernet kanskje, og klienten, så har vi forskjellig faglig ståsted. Vi har det, vi skal ha det, men det gjør noe i møtet. En lege for eksempel, da, som jeg lærte opp til å stille diagnoser,
til å se hva som er feilen, og til å kunne komme med en kur i forhold til å kreere det som er den feilen din. Han har sitt ståsted, han ser på feilen, og har sett løsningen på hvordan det skal rettes. Vi som er sosialkuratorer da, vi har blitt lært opp kanskje til å stille spørsmål, og se hele verden på hvor vanskelig den er, og ikke på hva han har svar, men bare stille opp et spørsmål. Og klienten synes kanskje det å være i et møtemål er så vanskelig at han har ikke noe å si det hele tatt. Så hva skjer da? Jo, da blir det vel til at vi stiller spørsmål da, som sosialkurator, og Levi svarer. Så sitter klienten igjen, og har egentlig også veldig mye hjelp, håper at dette er tungt og vanskelig, og jeg er ganske dårlig, så jeg tenker at sitter igjen bare. Jeg har lyst til å oppfordre dere til da, hvis dere bare tar liksom ett minutt nå, bare tenk på selv. Hva er det jeg er opptatt av i min jobb? Hva er det jeg synes er viktig i min jobb nå? Dette, og som jeg sier til meg, bare del det til to minutter sammen. Det må vi kjenne. Så kan vi gjøre det. To minutter fra oss, jeg tar til å si fra meg. Gruppen liksom mot veggen,
Og nå er jeg som snakket mest i denne sekvensen av samtalen, da. Så spør jeg noen barn her, hva er det egentlig vi holder på med? Hva er det vi driver rundt deg med her? Kan du fortelle litt hva vi gjør, alle vi som sitter rundt bordet? Så jeg rykker han bak og sier at det er ikke perfekt igjen her. Jeg skal i hvert fall ikke si noen ting. Og så ble det sagt at, ok, jeg vet ikke helt hva vi har bestemt om det så mange ganger. Jeg vet egentlig ikke hva vi jobber med her, men jeg kan fortelle litt sånn generelt hva jeg gjør med, av og til på jobben med andre folk, da. Og så gjorde de andre egentlig i gruppa det samme, fortalte litt sånn generelt om hva de tjenestene egentlig kan bestå av. Det er litt liv rundt bord, og de smiler disse damene fra Tutt og fra psykosocialteam, og litt sånn hyggelig stemning. Og så spør jeg gutten der, det er om du er rus. Du er jo rusa nå når du er her også. Det har jeg fortalt litt tidligere. Men de jentene som sitter der, de er ikke rusa. Hvordan tror du de klarer det? Så bare riktig liksom overrasket over spørsmålet. For opp med øynene og bare, men da har jeg ikke peiling. Hvordan kan de klare det? Og så tenkte han seg litt om og sa, ja, det må jo være noe med livsgren da. Da hadde vi plutselig fått opp et grep som ble felles for oss i gruppa, det er livsgren, da. Yes. Kan det være noe? Kan det være en forskjell? Og så spant vi på en måte videre da, i situasjonen på det begrepet livsgren, og hadde det som et felles prosjekt. Ingen som satte av noen tiltak, ikke noe spesielt vi skulle gjøre, annet enn å møtes igjen, og så kanskje se om vi kan se noe mer om det med livsgren. Videre så redde å si også at han hadde jo ikke noe peiling på det med livsgleden, og han hadde ikke noen eksempler på det å ha hatt noen livsgleder selv i livet. Så jeg spurte ham, du kan tenke deg kan være en motivasjon da for å gjøre noe annet å bevise seg. Og så sier han at, kanskje det er også å kjøre 250 km i timen med bil på veien, det kan være noe. Ja, jo, det kan sikkert det, men det er jo like farlig. Så var det noen andre eksempler som ikke er så farlig. Ja, adrenalin, det må være noe, liksom. Så det å hoppe fallskjerm, kanskje det er noe. Og så ble vi enige om at, ok, ja, det er jo farlig, kanskje det hopper fallskjerm, men det er jo lov, det er ikke så farlig. Og det høres ut som en del av de som gjør det får en del adrenalin av det. Og adrenalin, ok, kanskje det er bra, kanskje ikke, jeg vet ikke. Så vi ble enige om at, ok, da har vi et lite prosjekt sammen, han og jeg, og finne ut litt mer om det med fallskjerm, hva er noe det? Ikke at vi skal starte med fallskjermprosjekt for den gruppen, men noen må holde tak i noe som er en idé han har hatt, om noe som kan være veien, i hvert fall til noe annet enn det å ruse deg. Og så ble prosjekt livsglede plassert hos Butt. Det ble de som ville ha. Og da hadde vi på en måte noe vi kunne jobbe sammen med, uten å starte noen prosjekter eller noen tiltak i det hele tatt. Men vi må fortsette å få tak i hva som er under. Ok, det er en oppgave på samarbeid som jeg sa nå, som krever mye, og som jeg opplevde er et potensial for oss, da, å få til mellom første og andre linjen. Samarbeid, flere aspekter. En ting som jeg synes er viktig å tenke på, er det med overganger. Altså det, når en klient er ferdig noe, og skal over i noe annet. For eksempel når de har vært innlagt på psykiatrisk sykehus, og oppholdet er over, og vi kommer ut, så opplever vi også i kommunen at det kommer så kjapt på, at vi får ikke mulighet til å sette i stand de tiltakene som er i året på utsiden. For eksempel det med bolig, eller en oppfølging, eller det med hva noe du måtte trenge, og som de egentlig også har bolig til å gjøre på, kanskje selv. Eller bare ha en vi kan møte for å kjenne på hva er det jeg har behov for. Og som kan hjelpe til med å legge til rette for tiltakene som skal være der. En annen ting blir også det med i forhold til overgangen med sammensynningen. Hvor jeg opplever at når vi får folk inn for eksempel på en rusinstitusjon, så kommer de ut derfra. Og da har vi kontakt med dem og har det tilbake, men kan ha problem med å få til tiltak i annen linje,
for eksempel sånne polikliniske samtaler eller annen type oppfølging, hvor det ventelister som på en måte hindrer den der direkte overgangen fra en institusjon og til å få annen type behandling. Det er sånne, bare noen sånne nøtter vi må knekke underveis, tenker jeg, dette her. Andre type overganger er når folk, barn som har vært i barnevern, hatt en stram struktur rundt seg. De har hatt et krav om oppfølging, og de har vært nødt til å følge det som har vært. Og da de 18 år kommer ut av det de på en måte har vært nødt til å gjøre. Det virker liksom at ikke vil de ha en oppfølging, og ikke er parat til å fortsette å gi dem noe av det de har hatt fra før. Det er sikkert eksempler på andre typer overganger som også kan være vanskelig, selvfølgelig fra A-linjen til førstelinjen. En utfordring, jeg vet ikke hvordan dere har det som er andre steder enn i førstelinjen der vi er, men det er med å kunne kjenne til alle de tiltakene eller de greitene, eller gode samtalepartnerne, eller hva det er for som er, som vi kan bruke oss av underveis. Det synes jeg er en vanskelighet, og det krever at man skal ha vært i felt i en lang tid for å på en måte fått noen relasjoner og vite hvor man skal ringe og kjenne som noe fra før. Så det å skape et torg, eller få til en type felles fora, hvor vi kan på en måte kaste inn de gode ideene, presentere tiltakene våre, synes jeg hadde vært veldig kjent. Sted hvor arbeidstjenesten fikk tak på systua og brustjenesten med utkontakten og alle hva de heter. Alle de gode tingene som er, kan møte som er kanskje en liten rådhus i kommunen eller et eller annet sted, og kan presentere seg en dag i året. Sted på felles bord her. Se jeg tar ikke min sånn her andre ting jeg skal si det da. En ting jeg tenker på som jeg har lyst til å ta avslutte med, det er hvordan vi i første linje, og dere som er i andre linje, kan få til gode samarbeid og gode relasjoner, hvordan vi kan kunne gi hverandre tilbakemelding på hva vi tror virker og hva vi forventer og ønsker av hverandre, og hvordan vi skal kunne tilpasse oss sånn at vi kan benytte oss av de tilbudene som dere har. Det synes jeg er et spørsmål som jeg synes har vært flott også for lagen som slags ordet på. Hvor skal jeg melde fra om ting jeg ser og som jeg ønsker endret? Er det til fylke, eller er det til staten, eller er det til anvendende direkte? Det tenker jeg at det er flott for oss første gang til fora, hvor vi kan bli hørt i forhold til hva vi ser kan være nyttig for en bruker der vi ser.